Jeg er akkurat like velkommen, nå må jeg prøve å gå lille sand. Jeg beklager det. Uansett så har jeg fått beskjed, og det er veldig viktig med tonefallet i hos sitt navn her nå, så jeg håper jeg gjør det riktig. Hun har et kallenavn som er Linni, ellers er det Linn-Marie Amdal. At jeg liker ham veldig.